Det er en flott, flott solskinnsdag i Happy Happy Town. Det er den å for så vidt alltid, men denne dagen er ekstra spesiell. Super duper spesiell. I dag skal nemlig den årlige jordbærfestivalen arrangeres i Happy Happy Town. La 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 la. Happy happy happy. Dippy dippy doo. Dippy deesy doo. Hei på deg, onkel farfar. Å, hei sann, Lisa Lise Lind. Hva kan jeg så hjelpe deg med på denne glade dag? Ønsker du å kjøpe noen melis burrito servert med smakende blåbærsyltetøy med ekstra mye syre på sukker? Nam, nam! Det vil jeg så gjerne ha! En tid for lokale nyheter. Det blir, dessverre, ingen jordbærfestival i år. Takket være onkel farfar som har laget en stor jordbærkake av alle jordbærene som er oppdrivet i hele Happy Happy Town. Kaken rapporteres å være 2 meter høy og har en radius på hele 3 meter. Hele 3 meter. Helvetes jævel! Sorry, Bore! 2 måneder senere. Absolutt ingen av Happy Happy Towns innbyggere ser ut til å ha glemt eller fortrengt at teite onkel farfar helvete ødela den årlige jordbærfestivalen. Kaken med en radius på hele 3 meter har snudd den lille bygden på hodet. Ja, det har faktisk gått så hardt utover dem at de fleste enten har tydd til brennevinen eller sprøyta for å fortrenge... Takk, og takk for Odd Karsten Tveit over til studio. Å nei, nå har jeg virkelig tråkket dypt i salaten. Jeg kunne jo ikke vite at det var så glad det gjorde meg. Oi, en idé, flue. Aha, jeg har en idé. Kjære borgere i Happy Happy Town. Jeg vet at den siste tida har vært svært hard for oss alle. Det var super duper dumt av meg å ta alle jobbene uten å spørre om lov først. Så jeg ønsker derfor å gjøre opp for meg så godt jeg kan. Lørdag klokken 3 er alle sammen invitert til en kjempekalas hjemme hos meg. Da det ble servert melis burritos med velsmakende blåbærsyltetøy. Med ekstra mye sirup og sukker. I tillegg skal jeg få smake på den kjempestore jordbærkaka mi. Så, hva sier du? Hjelp! Hjelp! De skotske drapskaninene fra Ngaia kommer!
Jeg overlevde. MegaCrazy.com